kunne be dem en tjeneste. Jeg bor der nede, og så har jeg noe som er litt tungt som jeg skulle flytte på. Så... Nei, ingen problem. Jeg kommer både etterpå, jeg. Du har ikke muligheten om en gang. Du må være sterk som greier å flytte den der. Hvorfor tror du at to temmelig vakre kvinner må gå til det skrittet seg til tungt skaper han ytterdøra? En mann, han vil inn. Hvorfor fyller han inn da? Fordi han er betatt av en eller begge. Har du vært der før? Hva du snakker om, klart jeg har ikke vært der før. Men du har det. Nå er det å være naboen.